det er Grenaderkorps ved dirigent Sverre Vikhammer Mo og Karin Moxnes. Grenaderkorpset, det er et skolekorps for Åsveien, Ila og Nyborg skole. De består av 78 musikanter. De har et flott juniorkorps med 32 musikanter. Det er spilleglede som er Grenaderkorpset. Og i år så er det en komité som har bestått av musikanter som har laget hele historien for det bidraget vi skal få se nå. Og nå er jeg spent på om vi får se Dovregubben og Reodor Felgen. Vær så god. Har du problem? Hæ?
Ja, fint sett å stoppe, men hvem du forresten? Dobregubben! Dobregubben? Ja, jeg er Troll, og jeg tror jeg kan hjelpe deg med problemet ditt. Jeg har nemlig tatt kurs hos en poppel og pykt i bilmekanikk. Om jeg får se på bilene dine, så skal jeg få se om vi nå ikke har fiksa den. Ja, vær så god. Takk. Reparere. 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 Det er ikke så interessant. Reparere. Reparere. Sånn, ja! Nå skal du se alt ned i orden, så nå kan du kjøre og komme deg vekk fra fjellet mitt. Ha det. Som finnes her i skogen, er det en egen, men han får det ikke.
Kona min. Men hva er dere? Vi er på ferie, og så gikk vi tomt på bensin, og så tenkte vi å fordi ventetiden med litt bergning. På ferie? Hvor skal vi tilfeldigvis til dyrparken Kristiansand? Jo, det skal vi sikkert. Jo, vi skal det mer, ja. Da har jeg et forslag. Jeg har også vært igjen på ferie. Og nå er jeg på etter jobben jeg har i dyrparken. Jeg jobber som elg, ikke? Så kan jeg hjelpe for å dra bilen. Ja, det er veldig som en god idé. Thank you.
komme hjem. Ja, det var veldig godt. Og jeg har spist masse is, men jeg har fortsatt ikke funnet drømmeprinsen min. Skal jeg aldri få møte den?